Og det skjedde i de dager at det utgikk et bud fra keiser Augustus at hele verden skulle la seg innskrive i manntall. Dette var den første innskrivning i tiden da Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle gikk for å la seg innskrive, hver til sin by. Også Josef dro opp fra Galilea, fra byen Nazaret, til Judea, til Davids stad som heter Betlehem, fordi han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin trolovede, som var med barn. Og det skjedde mens de var der. Da kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem der. Og det var noen gjetere i nærheten som holdt nattevakt over flokken sin. Og se, en Herrens engel sto for dem. Og Herrens herlighet lyste omkring dem, og de ble meget redde. Og engelen sa til dem, frykt ikke, for se, jeg forkynner dere en stor glede som skal vederfares alt folket. Dere er i dag en frelser født, som er Kristus Herren. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et nyfødt barn svøpt, liggende i en krybbe. Og plutselig var det hos englene en himmelsk hærskare som lovpriste Gud og sa, ære være Gud i det høyeste og fred på jorden blant menneskene som Gud har kjær.
ta imot velsignelsen inn i jula. Må Herren velsigne deg og vare deg. Må Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Må Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. God jul.